Hei, da har vi kommet til oppgave 4.6a, og vi har gitt fire funksjoner, og vi skal finne derivert. Det som er med disse oppgavene her er at vi har ikke noen hint om hvilken formel vi skal bruke. Så dagens oppgave handler om å prøve å identifisere hvilken strategi vi skal bruke, eller hvilken formel vi skal bruke for å derivere disse funksjonene. Og da er det viktig å ha formlene klart for seg. Det er tre hovedformler vi har, fire egentlig. Den første er det vi kaller for hovedformelen, altså derivasjon av et produkt. Den andre er produktformelen, hvor vi har en funksjon som er et produkt av to mindre funksjoner. Deretter så har vi kvotientregelen, der vi har en funksjon som er da en brøkk av to mindre funksjoner. Og den siste, men ikke minst, kjerneregelen. Så vi må på en måte identifisere hvilken av disse vi skal benytte, og av og til så må vi kanskje benytte flere i kombinasjon. La oss se hvordan vi argumenterer fremover her. Så oppgave i, da har vi gitt f av x er like x i tredje minus 2x i andre. Så det første jeg kan gjøre er å bare skrive opp hva jeg skal finne. Jeg skal finne den deriverte, som er da, den deriverte av en sum er sum av de deriverte, så jeg kan bare skrive opp den med en gang. Det er da dx, sånn sett det her, av x i tredje minus den deriverte av neste ledd, som er da 2x oppe i de sjuende. Og da kommer jobben om å prøve å finne hvilken formel vi skal benytte oss av her. Og her har vi et x i tredje ledd, og her har vi et x i syvende ledd, så vi ser at dette her er da derivasjon av et polynom, og hovedformelen er den korrekte formelen å bruke. Når vi nå skal bruke den, så er det rett frem. Den deriverte av x i tredje, det er lik 3x i annen. Sånn. Fordi gange tar den her, gange med koeffisienten foran, men koeffisienten her er 1, så det blir 3. Og så tar jeg eksponenten og trekker fra 1, da får jeg 3x igjen. I tillegg så tar jeg 2 ganger 7, som er 14, først minus, så det blir 14x, og så tar jeg 7 minus 1, det er 6. Da er vi ferdige. Så her var korrekt formel å bruke, den hovedformelen. La oss se på oppgave 2. Den har en helt annen natur. La oss først bare skrive opp funksjonen igjen. Så skriver vi da, parentes, x i tredje pluss 2 opphøyd i femte, sånn her. Og da må vi begynne å spørre selv, hvilken formel skal vi bruke her? Jo, jeg har jo potens her, x i tredje her, så har jeg lyst til å bruke hovedformelen her igjen. Men det er et eller annet problem her. Det er den oppe i femte der igjen. Og det, da stemmer det ikke helt overens med hvordan hovedformelen ser ut, som er da a ganger x oppe i de n-te. Så vi har ikke denne her på den formen vi ønsker å ha den på. Så det en strategi er jo det at vi kan ta den parentesen her og gange den med hverandre 5 ganger. Det er ikke en affære jeg har lyst til å gjøre her og nå. Jeg kan selvfølgelig gjøre det, og så kommer jeg i land. Da får du et kjempelangt polynom opp til x ganger 3 i femte, altså opp i x opp i femtene her. Og det er ganske mye regning og algebra, men til syvende sist så kan man komme i land. Men det blir alt for mye regning. Så kan vi gjøre dette her på en annen måte. Vel, jeg bruker å si, når alt er mørkt, og vi ikke vet hva vi skal gjøre,
Da det kjerneregelen som løsningen. Har vi en kjerne her, og det som inni parentesen her kan ses på som en kjerne. Så vi kan nå skrive den her, som sånn her, dx av u i femte, sånn her. Og så har jeg satt u lik x i tredje pluss 2. Ok. Så hvor u er lik x i tredje pluss 2. Sånn. All right. Vel, da kan jeg benytte meg av kjerneregelen, for da vet dere at den ytre kjernen, g av u, det er da lik u i femte her. Og kjerneregelen den sier jo det at når jeg skal da derivere dette uttrykket her, så skal jeg først derivere kjernen, og deretter derivere u. Og de skal ganges med hverandre. Så da kan jeg skrive den her sånn her, dg, du, gange du, dx. Sånn sett da. Og det neste som vi skal nå gjøre, er å da sette inn for g, og sette inn for u. Så det blir d, det er u av u i femte, gange d, dx, x i tredje pluss 2. Sånn. Vel, nå kan vi bruke hovedformel. For her har vi u i femte, og skal derivere hensyn på u, og her har vi x i tredje, og skal derivere med hensyn på x. Så vi er i business. Da får vi 5 gange 1, som er 5, u i 5 minus 1, som er 4. Gange 3 gange 1, som er 3, sånn, x, 3 minus 1 er 2, derivert av en konstant, det er alltid 0. Og nå kan jeg da sette inn for u igjen, så får jeg 3 gange 5, det er 15, så u, det blir da x i tredje, pluss 2 opphøyd i fjerde, gange med x i annen. Trenger ikke å begynne å forkorte og prøve å slå sammen disse leddene her i parentesen, fordi det vi er ute etter er å ha en formel som regner ut den deriverte for oss. Det er ikke så viktig om formelen er på den absolutt mest kompakte formelen. Denne formelen her synes jeg er ganske god. Da har vi kommet til oppgave 3, og la oss se hvordan vi skal løse den. Så vi har da gitt f av x i lik en halv x oppi de minus annen gange med tredje kvadratrot av x. Og her har vi flere alternativ. Det vi kan gjøre er å bruke produktregelen her, så kan vi derivere denne funksjonen og så holde den konstant, pluss å derivere denne funksjonen og holde den konstant. Men det høres liksom litt mye ut. Kanskje kan forenkle denne funksjonen her på en sånn form at de slipper å gjøre det her. For jeg vet jo det at her har jeg en potens, x opp i de minus annen, men jeg vet at kvadratrot kan skrives som en potens. Og når vi har samme grunntall x her, så vet jeg at jeg kan summere potensene, så da er det min strategi. Kanskje kan gjøre denne funksjonen mye enklere enn den ser ut som. Så la oss først starte her med f av x, og prøve å skrive om f av x. F av x er da lik en halv x oppi det minus annen, den er allerede i en potens, så det er greit. Så da skriver vi opp tredje kvadratrot av x, som er det samme som en tredjedel, sånn her. Samme grunntall, da kan vi slå sammen disse to eksponentene, og får en halv x i minus, andre, minus 2, men det er det samme som minus 6 tredjedeler, det er det samme som minus 2, pluss en tredjedel, sånn her. Slår sammen de to, så får jeg da en halv x minus 6 pluss 1, det blir da minus 5 tredjedeler. Yes, så funksjonen her kan forenkles ganske kraftig, og da er det ingenting som er feil ved å gjøre det. Og nå kan jeg da derivere denne ganske enkelt ved hjelp av hovedformel.
for derivasjon. Så den deriverte df dx lik deriverte av denne uttrykket her, som da en halv x minus 5 tredjedel, sånn. Og nå vet vi det, at da skal vi ta koeffisienten gange eksponenten. Så da får vi en halv gange minus 5 tredjedel, sånn, x. Og da skal vi ta minus 5 tredjedel minus 1. Men minus 1, det er det samme som minus 3 tredjedel. Ok, hva får jeg da? Jo, da får jeg minus 5, 2 ganger 3, det er 6. X, minus 5, minus 3, minus 8 tredjedel. Og legg merke til, vi har oppgitt kvadratrot her i oppgaven. Men vi har også oppgitt eksponent. Så da er det litt hipp som happ hvordan vi gir svaret, så det er like greit å bare ta to strek under svaret her. Hvis vi nå ser på oppgave 4, så er den av samme natur. Vi har oppgitt to kvadratroter, men vi har så det samme type funksjon her, men det er da pluss imellom. Igjen, så må vi da prøve å finne en strategi, prøve å finne en av disse formlene som kan hjelpe oss. Det jeg vet er at denne her kan skrives som en eksponent. Alle kvadratroter kan skrives som en eksponent, og da kan jeg derivere den enkelt. Og denne her, ja, det er det samme, kan skrives som en eksponent, og så kan jeg bruke såkalt kjelleromskriving til å sette minus i eksponenten, og da forsvinner også brøkken. Så denne funksjonen skal jeg også klare å forkorte, ikke forkorte, men å skrive på si, potensform. Så oppgave 4, f av x er lik 4 kvadratrot av 3 pluss 1, 4 kvadratrot av 3, er da lik, og nå må vi da ha potensreglene i orden. Her står det, sorry, det står x oppi de tredje der, og x oppi de tredje sånn. Dette her er det samme som x opphøyd i 3 fjerdedeler. Husk at det er alltid den fjerde som går ned i nevneren. Pluss, og nå er det x, men nå er det da minus 3 fjerdedeler. Legg merke til at de her kan vi ikke slå sammen, for her står det pluss i eksponenten, og her står det minus. De må bare forbli sånn. Men begge disse to uttrykkene her er på hovedformen, altså et polynom, x opphøyd i et eller annet. Så her kan vi da bruke hovedformen for å finne den deriverte ganske kjapt. Df, dx er nå da lik d, dx av x opphøyd i 3 fjerdedel pluss, jeg kan ta den ferdig sånn, pluss d, dx, altså den deriverte av, x oppgitt i minus 3 fjerdedel. Sånn. Kan du da bruke hovedformelen, så blir det 3 fjerdedel gange x. Gange 1, mener jeg. 3 fjerdedel gange 1, det er 3 fjerdedel, x. 3 fjerdedel minus 1, som er 4 fjerdedel. Sånn. Sett den opp på samme nevner. Pluss. Men så skal vi gange med minus 3 fjerdedel gange 1, så det blir minus her. Minus 3 fjerdedel. X i minus 3 fjerdedel. Minus 1, som er minus 4 fjerdedel. Kan vi da regne videre her, så får vi 3 fjerdedel. X. 3 fjerdedel minus 4 fjerdedel er minus 1 fjerdedel. Så det er x minus 1 fjerdedel. Minus 3 fjerdedel. X. Minus minus, det blir minus 7 fjerdedel. Sånn. Men, legg merke til en folk,
en ting, folkens. Denne oppgaven her har gitt oppgaven vår i form av kun kvadratrøtter, så da må vi også oppgi svaret som kvadratrøtter. Da får vi 3 fjerdedel, minus betyr 1 over, fjerde kvadratrota av x. Sånn. Minus 3 fjerdedel, så det den der. 1 over, for det står minus i eksponenten. Fjerde kvadratrota av x opphøyd i 7. For det står opphøyd i 7 her. Så her har vi da svaret.